lytte. Velkommen til en ny video. Dette er andre gangen jeg filmer dette, fordi PC-en klikker så mye. Så det jeg skal vise dere i dag, det er hvordan man får rear animation. Ja. Og credits og shoot out til Blues Rares. Fuck dere hatbrukere. Shoot out til hun og masse credits til hun. Det er hun som viste meg og lærte meg hvordan. Tusen takk. Autograf til deg. Det første du gjør det er at du åpner Sheet Engine. Så, ja. Dette viste litt i Rareskin-videoen, men jeg kan bare vise dere den. Shoot engine, shockwave flash, skrive det da. X. En til. Tar den. Så skal også gå til animasjonsbutikken. Skal på grunnleggende. Så blar jeg cirka 10 min. Jeg vet ikke, det er sånn animasjon som heter Exxon. Ok, en til ned. Exxon Hosted. En til ned! Denne. Skal bare skite en gene, og så tar jeg denne koden. Det er kun til denne animasjonen. Det er flere, men jeg har ikke akkurat nå. Jeg tar bare den billigste nå. Så limer det inn her. First scan. Trykker på den. Set her eller A. Så den rømmer ut. Og så gjør du det her igjen. Sånn. Så trykker du to ganger på den. Sånn. Fargen. Rare animation. Animation. Hvor det? Og da tenkte jeg å ta denne fordi jeg har tatt disse firene. Sånn. Rock on. Og det er ikke sånn at han alltid krasjer, men i stedet krasjer sånn. Men ja, for bare å gjøre sånn. Og så i stedet stod det at denne animasjonen var VIP. Det var rart. Er det en rare animation, eller? Ja, ja. Det er hvordan du får rare animations. Masse credits, og shoot out til blues rares. Husk å like og abonnere. Og jeg kan legge ned linken til videoen jeg så, hvis dere vil ha den i engelsk også. Og så kan jeg legge til en link med altså cheat engine linken, sånn at dere kan laste det ned og ta det helt med ro. Sånn at hvis dere tror det er forvirret, så kan jeg legge til sånn sikret link, altså sånn at det er ikke virus igjen. Så kan man ha denne animasjonen. Han er gratis. Jeg skal sende den til meg selv, og så er det første som spør, den skal få den.
så her en annen glitch, sånn at du kan ha den, men at du har gitt den vekk, men har den ikke mer, men når du har den på, det at du ikke skriver noe, eller, ja, blablabla, du har den på, men ikke lagret, sender du til en person, så, greit, da, mai, jeg har blitt 13 år, så det går sikkert fint med en utsøkser. Ja. Hihi. Oi, beste. Uansett hva, du har den ikke, men du har den på. Hihihihihihihi. Ja, det var alt for i dag. Please, ikke klikk igjen din PC. Ha en god sommer videre, og gjerne si... Jeg tror jeg fikk en video i det til. Men da må jeg være forsiktig med at PC-en ikke klikker igjen. Ok, bye!